It's your favorite girls, we're back! Nå har hun fått smaken på det gode kameraliv, så nå er hun her igjen. Jeg er visst det! Ja, she's an influencer now! Velkommen tilbake til Vlogmas! I dagens episode så skal vi ta for oss alle julenyhetene på matmarkedet. Og på si, snacks. Ja. Snop. Litt ymse, egentlig. Denne videoen er delt i to deler for at den ikke skal bli for lang, og dette er del 1. Vi er tilbake med terningene. Er det noe... tapere? Og blir det noen vinnere? Noen vinnere? Eller er det hele en stor scan? Vi får se. Vi får se. Før vi setter i gang med dagens video, hvis du ikke allerede har fått det med deg, så kjører jeg en giveaway per episode av Vlogmas, som du kan delta i for å vinne noe gøy ting. Det er ganske mye bra. Ja, det er det. Ja, det er det. For å delta i dagens giveaway, så er reglene enkle. Du må følge meg på Instagram, abonnere på kanalen min, like denne videoen, og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet, ok? Det er veldig enkelt. Det er det. Det klarer alle. Ja. Det er lite som skal til for å få noen sykt digge premier. Ja, altså har jeg ikke så mange som ser på alle, altså sjansen på min er ganske stor. Hva er premissene for dagens vurdering? Nyskapning. Ja. Altså, er dette her det samme konseptet i en annen forpakning, rett og slett? Har de slengt et julemerke på det og kalt det en dag, håper jeg, og økt prisen? Ja. Smak, selvfølgelig en faktor. Ja, det er viktig. Utseende. Julestemning. Ja, ja, julestemning. Ja. Da har vi rett og slett det grunnleggende klart. Ja, jeg tror det er mer enn nok. Jeg gleder meg. Jeg er klar til å kaste terninger. Og jeg er liksom en sokker for alt som er nytt på matfronten. Så hver gang det er noe nytt nyheter, så har jeg lyst til å... Så har jeg lyst til å smake på det. Så vi går jo rett i... Hver gang ferdig. Ja. Vet du hva jeg har lyst til å begynne med? Det er sånn. Ja. Dette her er Starbucks sin white chocolate mocha flavor, Merry Coffee. A returning winter favorite of blended espresso, creamy milk and white chocolate flavor. Denne her har sykt fint design, det må jeg bare si. Ja. Den er julestemning. Den får cracker opp for julestemning. Jeg er veldig glad i den som er skinny, håper jeg. Den uten sukker, den synes jeg er ganske god. Mm. Sånn. Den er kurant. Den kan jeg fucke med. Papirsugerør Starbucks. Ok. Det er bra. Veldig bra. Skål. Skål. Ja. Kjente du noe hvitsjokolade? Smak. Nei. Ikke jeg heller. Men hva smaker egentlig hvitsjokolade da? Men den var god da. Altså sånn, selv om jeg ikke kjenner hvitsjokolade. Denne går ned. Denne går rett hjem hos meg. Mm. Han var ikke for søt, og han var ikke kvalmende. Nei. Kan være den kvalmende når han bruker det hele, men... Ja, det kan være. Men jeg synes han kunne smakt kanskje litt mer kaffe. Det var ikke mye kaffesmak, synes jeg. Nei. Hva men, smaker han egentlig da? Litt sånn sjokomelk. Ja, det gjør han. Ja. Det smaker sjokomelk, men det er kaffe, ja. Disse her koster 19,90, og det er samme prisen som de originale. Med ligning så koster vel sånn der 10. iskaffe, sånn... 13. Ja, ok. Jeg føler man betaler litt for brandet da. Ja, du gjør jo det. Denne her smakte sjokomelk, det har du helt rett i, når du sa det. Og jeg tror kanskje jeg foretrekker vanlig iskaffe da. Ja. Tine sin. For da sånn. Føler jeg at jeg kunne like så godt kjøpt de der små brune kartongene med sjokomelk, hvis det er det du vil ha. Ja. Jeg kommer til å drikke opp hele. Ja, absolutt. Er du klar til å kaste terning? Ja. 1, 2... Ok. Jeg synes han var gode. Hvis det er kaffesmaken du ser etter selvfølgelig, så er jo det ikke helt der. Men jeg synes han var veldig god. Jeg kunne kjøpt denne her fordi at han smakte som han gjorde. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Smaken var digg. Og så synes jeg brandingen er så sykt søt. Så ja. Det er pluss for meg. Hva er din vurdering? Det trekker opp for meg også. Jeg synes også han smaker kjempegodt, men jeg synes ikke han smakte iskaffe. Men det er kanskje ikke meningen når det er så mye, når det er liksom tre navn på en kaffedrink. Så er det kanskje ikke meningen å smake kaffe. Nei. Men det skal jo være kaffe i han da. Det står at det er høyt kaffeininnhold. Og jeg synes det er digg å drikke dette i stedet for en kaffe også. Altså sånn, for å mixe det opp. Nei, denne her fikk en 5 av meg. Ja, jeg står med mitt. 5 er kommet med en innrømmelse. Jeg har smakt den ene før. Åja, i år? I fjor. Så dette her er en gjenganger... Jeg tror det. Eller ja, i hvert fall den karamellgreien. Det neste vi har her er Tine Nyt Yoghurt, sin julevariant. Og det er 2 ganger saltkaramell og 2 ganger lakris. Her har vi da et lite problem fordi at Anne liker ikke lakris. Så da må jeg åpenbart smake på det. Det må du! Så jeg har faktisk ikke smakt på disse her julegreiene på veldig mange år. I hvert fall ikke disse her variantene. Så jeg synes jo lakrisjoghurt høres ut som en dårlig idé. Ja, det synes jeg også. Veldig dårlig idé. Og du liker jo lakris, eller? Mm. Salt, karamell, den kan være noe. 4 pakninger med disse yoghurtene koster 25 kroner. Så vi begynner med det verste, håper jeg, på deg. Det er lakrisjoghurten. Ja, det lukter litt lakris. Den lukter litt kunstig. Ok.
det var ikke dumt. Nei. Det var ikke godt, men det var ikke dumt. Jeg vet ikke. Lakrissmaken kom veldig etter saltene. Men ja, har dere smakt i lakrissfudgene? Han litt sånn fudgy i smaken. Altså litt sånn karamell-lakriss. Han ikke sånn salt-lakriss. Jeg tror min søster kommer til å elske den her. Hun elsker lakriss. Ja. Jeg synes ikke han var så dum. Jeg føler at hvis du ikke liker lakriss, så har du ikke kjøpt den uansett da. Mm. Så det blir kanskje litt vanskelig for meg å bedømme. Om du synes han var liksom direkte vond? Nei, det ikke sant. Det brekker meg litt. Men denne har jeg høye forventninger til. Mmm! Den var god. Han smakte den crème brûlée-isen. Ja, ja. Det gjorde han. Han heter saltkaramell, men jeg synes ikke han smakte salt. Nei, ikke salt. Bare karamell. Den var god. Den var kjempegod. Hvis jeg hadde laget av helmelk, sukker og fløte. Healthy! Ja, men det er jo som en god dessert-typ da. Are you ready, my friend? Ja, jeg er kjempeglad. En, to. I dag spriker vi. Ja. Det er ikke full enighet i dag. Vi er litt uenige. Få høre din begrunnelse. Nei, det er egentlig det at jeg elsker den karamellen, men jeg liker ikke lakris. Så hvis det bare hadde vært karamell, så hadde jeg gitt den 6 av. Hadde du? Ja, det tror jeg. Men sant, jeg ville ikke kjøpt den på grunn av hva skal jeg med to yoghurter som jeg ikke får spist. True. Jeg ga den 4 av. Fordi at jeg ikke spiser så veldig mye yoghurt, og jeg tror nok ikke jeg hadde kjøpt de, hadde ikke vært for å bare smake på de. Men de var veldig gode. Den lakrisen, det er digg med noen skjeier, men jeg vet ikke om jeg hadde kjøpt den for å spise to stykker, på en måte. Men det er 4 pakning, de skulle kommet i singles, det hadde vært litt nice. Det hadde vært bedre. Og så er det greit at de er såpass små da, siden det er litt sånn kvalmende innhold. Ja, og så synes jeg at designet var veldig cute, men det var ikke så julestemning med akkurat denne her. Nei. Og her tror jeg også at prisen er noenlunde tilsvarende det en ellers 4 pakning koster. Kanskje noen kroner dyrere, men ikke at det gjør vondt i lommeboken. Så denne her imponerte meg, men av ulike årsaker en 4. Det neste vi har er kanelgifler med gingerbread smak. Jeg elsker kanelgifler. Ja, vi er begge veldig glad i kanelgifler. Det kjøpes titt og ofte. Ikke expose meg på den måten! Ja, det kjøpes nesten ukentlig, håper jeg. Ikke så ille, men i perioder. Så når vi kom over den der, så måtte vi bare kjøpe den, for det er gifler. Det er gifler. Denne her koster 38 kroner på Coop. Ja. Og nå sa vi på nett bare for å sjekke, for vi husket ikke. Og på meny.no så koster den original en 20 kroner. 18 kroner forskjell. Det er ganske heavy. Ja, nesten dobbelt så dyrt. Det lukter veldig pepperkaker. Det lukter skikkelig pepperkaker. Så gulstorbit. Kanelgifler er for godt. Dette smaker pepperkakedeig. Ikke ferdig pepperkaker, men pepperkakedeig. 100%. Og det er jo nesten det beste med å bake pepperkaker, er å spise deiget. For den er sånn myk i midten. Ja. Men litt kvalmende. Jeg tror denne her holder det med en eller to. Ja. I nebben. Så er du god. Gifler kan jo man bare... Det er ikke noe problem med pakke på rappen. Det er faktisk ikke det. Ja. Men de var veldig gode. Det var litt kvalmende, synes jeg. Klar? Ja. 1, 2, 3. Ja, okay, det ble en 3-er. Rett og slett, fordi at en synes de var litt kvalmende. Men de var jo litt gode, så derfor ble ikke det bunn. Men også synes jeg det er helt hårresende at de koster nesten dobbelt så mye som de vanlige. Bare fordi det er jul. Det er faktisk et stort minus. Ja, det er akkurat like stor som en vanlig pose. Ja. Skal sies at jeg hadde kjøpt denne her uansett en eller annen gang bare for flere innkjører. Men jeg synes også at denne her er ganske nyskapende i forhold til originalen. Så det skal de ha plusspoeng for. Det smaker annerledes. Jeg likte på en måte at det smakte pepperkakedeig. Men det blir kvalmende i lengden, og derfor ble det en 3-er for meg. Den er litt sånn nøyd på når jeg har spist en nå. Det kan være en bra ting nå da. Ja, det er sant. Denne har jeg aldri sett før. Julehjerte. Det som er greien med akkurat denne her. Dette er en chips, så de har vanligvis har de salt og i paprika. Så de kommer med om sommeren og om vinteren, men om sommeren så kaller de det for sommerhjerter. Åh! Om jule så kaller de det for julehjerter. De er knallgod. Er det sånn påskehjerter fra... Ja. Altså i hvert fall, jeg har smakt de salte sommerhjertene, eller hva faen det heter. Og de er veldig gode, men jeg har ikke smakt den før. De ligner jo veldig på i utseende, eller kan jeg tenke meg, kanskje liksom til de der bamse-chipsene. Og disse her koster 29 kroner, som ikke er noe ekstra dyrt, synes jeg, for en vanlig pose-chips. Det er vel rundt 30-40 kroner en pose-chips koster. Helt kurant. Ja. Ok. Oi, de var store.
trodde de skulle være mini. Oi, ja, de var veldig store. Vi er veldig glad i chips igjen i husholdningen. Ja. Som alt annet. Denne går hjem hos meg. Ja. Denne her har vi ødelagt på 5 minutter. La meg bare se litt på designet. Ja. Det er julestemning det. De kunne anstrengt seg litt mer. Det var litt sånn... Men ok. Ok. 1, 2, 3. Oi. Hæ? Hvorfor en femmer? I'm so disappointed. Jeg vet ikke helt hva som trakk ned, men jeg føler liksom ikke at det var den ultimate skikten. Rett og slett. Okay. Men jeg synes den var veldig god. Breakdown min da. Det, prisen er liksom god. Selv om de får minus for at de rebrander den, så er den chipsen veldig digg. Jeg synes den er kjempegod. Det kunne vært en hel års chips. Ja. Tegnet var liksom ikke imponerende heller, men jeg bare synes den er veldig god. Den hadde jeg kjøpt igjen. Så det er derfor jeg fikk en 6 fra meg da. Ja. Men jeg er veldig glad i chips, jeg vet ikke, jeg kanskje skal gi den en 5-er. Men nei, jeg må følge hjertet mitt. Ja, jul hjertet ditt. Jeg ble litt i stuss, for jeg synes den var veldig god. Men det var akkurat sånn, det var noe som manglet for at den skulle nå helt opp. Ok. Ja. Men det er en dårlig karakterbegrunnelse, sånn... Nei, nei, det er jo ikke det. Hvis du hadde hatt eksamen og fikk den begrunnelsen tilbake. Det manglet noe. Ingenting utsatt, men det bare... Yeah. Her har vi da Lille Nøttfabrikken sine julenøtter. Åh, I see what they did there. Hva er Askepott? Nei, julenøtter, da tenker jeg på... Der er julenøtter, sånn squish med jul. Hvorfor tenkte jeg julenøtter til Askepott? Kanelmandler, sjokoladenøtter og honningnøtter. Og ristede hasselnøtter er det også. Åh, oh, denne her er expensive. Den koster 60 kroner. 60 kroner for 180 gram. Ja, men den lille nøttefabrikken er jo veldig dyrt. Ja, en pose med chilinøtter fra nøttefabrikken koster nesten 60. Så dette så, er litt sånn high-end nøtter. Det er det. Pluss for fint design. Ja, nesten bare hasselnøtter. Ja, det er litt boring, ja. Men det som blir spennende her er jo å se om det er liksom noe nytt som ikke finnes i de andre. Eller er det bare repackaging? Det er mandler en sånn. Ok, skal vi begynne med en brente mandel? Var det det du var? Kanelmandler. Men det ser ut som det er brente da, med kanel. Men det er ikke noe kjempe mye kanel. Men det var egentlig helt greit. Ja, det er ikke overpowering, men det var en ettersmak av kanel. Mm. Og så er det honningnøtter. Er det de? Mm-hmm. Mmm, den er litt salt. Mmm, alt sånne honningristede nøtter, det synes jeg alltid er veldig godt. Hva var det da? Bare... Ristede hasselnøtter. Ja, det er så kjempekjedelig. Det var det også, men det er veldig julete. Ja, jeg føler jeg er bare sånn posefyll. Sjokolade, peanøtt. Det er jo godt. Ja. Mm, jeg likte kanelmandler veldig godt. Mmm, jeg er klar til å gi terningkast. 1, 2, 3. Ok, men det er på grunn av, jeg tipper det er på grunn av hasselnøttene. Ja, og på grunn av prisen. På grunn av at den var så 60 kroner, og så... Jeg synes det bare disse her var kjempeskip. Men ikke så glad, jeg liker hasselnøttsmak sånn i nougatti og della og liksom sånne ting, men jeg er ikke så glad i bare å spise hasselnøtter. Nei. De yoghurtnøttene med hasselnøtt inni, de er alltid de som liksom tar til slutt. Så ofte så spiser jeg bare yoghurtfyller rundt. Jeg er veldig glad i hasselnøtter. Og jeg synes alt oppi der var veldig godt. Jeg hadde egentlig bare lyst til å fortsette å spise. Prisen var ikke så mye høyere enn originalen, noe som er det jeg på en måte måler det utifra. Ja, i seg selv er de dyre, men det er den lille nøttefabrikken, så hvis du kjøper den, så føler jeg at denne her var god, liksom. Da vet man at det koster litt ekstra. Og så synes jeg kanelnøttene var sykt gode, fordi de var ikke kvalmende. Det var bare sånn lite hint av kanel når du svelte de ned. Og honningnøttene var også veldig gode. Og kanelnøtter har ikke jeg sett før, så... Nei, det var noe helt nytt også. Mm. Jeg følte det var originalt innhold. De pleier å ha ristede hasselnøtter i disse posene sine heller. Og de kjørte ikke liksom bare brente mandler oppi der, skjønner du hva jeg mener? Jeg synes egentlig de bare nesten... Altså, brente mandler er jeg veldig glad i. Jeg synes nesten kanelnøttene var bedre. Fordi de blir veldig søte, bare vanlige brente mandler. Ja. Men 4 er en bra karakter også. Så er det en som er litt gøy, synes jeg da. Det er Sørlandschips, det er jo alltid kreative. Men jeg vet at de hadde i hvert fall i fjor også, men... Det er chips med smak av pinnekjøtt. Som bergensere som spiser pinnekjøtt hvert år, så er jo vi ride or die, håper jeg si. Eller, ja, vi er jo i utgangspunktet fan. Dette er veldig gøy. Jeg elsker å smake nye typer chips. Altså, hvis det er noen rare chips, så må jeg smake det. Her, jeg føler jeg roper for jeg blir så engasjert. She's excited, guys! Jeg kjøpte jo denne chipsen med champagne smak. Den var helt jævlig, og hvem tror dere spiste den opp? Jo, det var ungen. Den var god. Hva er det?
den i fjor? Jeg vet ikke om jeg og deg, men jeg har vært og smakt den før. Ja, ok. Men det er jo lenge siden da. Har du glemt litt hva? Ja. Denne chipsen koster 30 kroner. Det er også helt normalt prisnivå. Kanskje litt høyere enn Sverlandchips pleier å være. Jeg tenker meg om. Ja. Det er ikke litt rundt sånn 25. Jo, jeg tror det. De har også for øvrig en veldig smak for de som... Går ikke fattig. Den lukter jo litt funky. Den lukter litt sånn vinegar. Altså de vinegar-chipsene. Ja. Og så ble de av. Du kjenner pinnekjøttsmaken. Det smaker... Det er sånn bismak, heter det da? Den der fettsmaken av pinnekjøtt. Ja. Altså, det er jo rart. Veldig rart, men jeg synes egentlig det er litt godt på en rar måte. Nei, det er et eller annet som skurrer for meg her. Så kjenner jeg meg selv rett, så kommer jeg sikkert til å spise opp denne posen sånn over et par dager. Mest sannsynlig. Men jeg tror ikke jeg kjøper den flere ganger i løpet av julesesongen. Fatter det ikke? 1, 2, 3. Jeg trodde du skulle gi høyere enn jeg har i alle dager. Ja, altså, jeg var veldig i tvil faktisk, men... Den får en trea, for jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe den flere ganger. Eller det kommer jeg ikke til å gjøre. Men det er gøy å smake, og jeg kommer til å spise posen. Ja. Men det er en rar smak på chips. Ja. Rett og slett. Grunnen til at det ikke ble en toer for meg var rett og slett fordi at jeg kan liksom spise det. Skjønner du hva jeg mener? Det er ikke sånn at jeg tar en bit og aldri kommer til å ta en bit igjen. Jeg kunne spist, men jeg likte ikke smaken så godt. Jeg synes det var noe rart. Det var noe veldig rart. Det var noe som skurret. Ja, det er liksom noe feil da, med den der lammesmaken. Det var da vår mening om mat- og snacks-nyhetene. Veldig gøy å prøve. Noen definitive favoritter her for min del. Vet ikke om deg? Ja, jeg synes det var mye bra. Mm. Jeg trodde det skulle bli mer skuffet. Ja, faktisk. Men ja, alt var godt. Gjennom lakrisjogurten. Det spørs om vi er like positive til snop-nyhetene. Nyhetene, eller ikke nyhetene, julenyhetene. Og det får dere se i del 2, så stay tuned for neste del. Håper at dere synes det var gøy å se på. Vi har i hvert fall kostet oss. Vi har kostet oss veldig. I hele Vlogmas kjører jeg en giveaway. Hver episode har en egen giveaway. Og for å delta må du abonnere på kanalen min, kommentere og like denne videoen, og følge med på Instagram. Og alt står i beskrivelsen under. Vi håper at du likte denne videoen, og tune inn igjen i morgen for neste episode av Vlogmas. Ha det meg! Kjempe! Ha det! Ha det!